Hei, jeg heter Sofie og jobber som bibliotekar på Sølvberget. Hvis du har tenkt å skrive fordypningsoppgaven din om krimlitteratur, så bør du følge med nå. Hva er krim? Hvor tid oppstod sjangeren? Og hva forfattere er viktige i denne sjangeren? Det er spørsmål som vi skal prøve å svare på nå. Store norske leksikon sier at krim er underholdende, spenningsfylt litteratur om etterforskning og oppklaring av forbrytelser. Men egentlig så er det ikke oppklaring av forbrytelser. Det er oppklaring av en bestemt type forbrytelse, nemlig mord. Noen har dødd, og noen vil finne ut hvem som har gjort det, og hvorfor. Og nesten all krim som skrives er en eller annen form av dette, et drap som må oppklares. Og nettopp derfor skrives det så sykt mye krimlitteratur, ikke minst her i Skandinavia og i Norge. Jeg tror ikke det hadde vært like spennende å lese en krimbok om noen som hadde stjålet naboen sine blomster, selv om den typen krim noen ganger kan komme i barnelitteratur. Vi mennesker vi har faktisk tatt livet av hverandre siden tidenes morgen. Og det ser vi også i litteraturen. Det er masse mord i Bibelen, i islendingssagaene og ikke minst i Shakespeare sine drama. I Shakespeare sine drama er det nemlig ikke bare kjærlighetssyke ungdommer som tar sitt eget liv. Der er også mye dreping av hverandre. Til og med i Romeo og Julie. Allikevel så pleier vi å si at krimmen oppstod på 1800-tallet. Hvorfor i all verden gjør vi det når det har vært så mange bøker om mord før 1800-tallet? Jo, det er at på 1800-tallet så ble krimmens store helt introdusert til litteraturen. Nemlig detektiven. Ved hjelp av detektiven så skal drapet, mordet som har skjedd, oppklares. Vi skal som lesere prøve å finne ut hva som har skjedd, og aller helst så vil vi følge detektiven og finne det ut sammen med han. Nei, litt før han finner det ut. Det å introdusere detektiven var derfor helt genialt. Nesten så genialt at vi skulle trodd at det var den store detektiven Sherlock Holmes selv som gjorde det. Han var ikke den første, men er kanskje en av de mest kjente. Gjennom detektiven kan nemlig leseren få en opplevelse av at han er med på å løse mysteriet. På 1900-tallet blir vi introdusert for en ny helt, nemlig politimannen. Denne politimannen er ofte litt ruskete, gjerne har en del personlige problemer som alkoholproblemer og familie, litt sånn kaotisk, ustabil familieforhold. På krimserier på Netflix for eksempel, så vil du oppdage at det er en tredje helteaktig, eller i alle fall mysterieløsende karakter som blir introdusert, som er enda mer ustabil enn den litt ruskete politimannen, nemlig forbryteren. For hvem kan vel være flinkere til å løse et mysterium enn de som har begått tilsvarende forbrytelser selv? I tillegg til at mord blir oppklart, så ble det på 1900-tallet, altså samtidig med politimannen, introdusert et nytt fenomen i krimlitteraturen. Nemlig at andre problemer enn kun mordet var en del av boka. Drapet var nå ikke bare et mord som ble begått av en bestemt kriminell, men et mord som ble begått på grunn av noe i samfunnet som gjorde at han tok et liv, eller morderen tok et liv. For eksempel så kom det romaner om miljøvern, om stormaktspolitikk, om likestilling og ikke minst om rettferdighet. Så hvis du skal skrive oppgave om en krimbok, særlig fra 1900-tallet eller senere, er det altså også viktig å spørre seg selv, handler denne boka om noe mer enn å oppklare et mord? Prøver teksten, eller altså boka, å si noe om samfunnet vårt i tillegg? Som dere har skjønt, er det veldig mange som skriver krimbøker. Det er derfor umulig å gi en fullstendig oversikt over de forfatterne du bør lese hvis du er interessert i krimsjangeren. Ikke bare er det mange krimforfattere, det er masse forfattere som egentlig skriver andre bøker, men som i tillegg har skrevet krim, enten før de bøkene de ble kjent for, eller etter. Til og med en av mine, eller min aller største helt, nemlig J.K. Rowling, har også skrevet krimbøker, men under et annet navn. Allikevel så skal jeg prøve å gi en oversikt over noen forfattere som i alle fall er viktige i krimsjangeren. En av de aller viktigste forfatterne å nevne når vi skal prøve å gi en liste over viktige krimforfattere er selvfølgelig Arthur Conan Doyle. Grunnen til at dette er selvfølgelig er at han har skrevet bøkene om Sherlock Holmes. Han skrev sine bøker på rundt 1900-tallet, og det er på grunn av hans karakter Sherlock Holmes at vi har fått
stereotypen med den geniale detektiven som ser bittesmå detaljer og klarer å løse en stor krimgåte. Og ikke minst med den klønete, litt sånn ikke så flinke assistenten, som da selvfølgelig stiller Sherlock Holmes, den geniale detektiven, i et enda bedre lys. I tillegg så har det blitt lagt masse TV-serier og mange filmer om Sherlock Holmes. Agatha Christie. Hun har skrevet bøkene om blant annet Miss Marple og Poirot. Og typisk for Agatha Christie er at hun skriver bøker om privatdetektiver, gjerne litt rike, ganske snåle privatdetektiver, og mordene foregår i nydelige omgivelser. Disse bøkene er liksom pene og veldig skikkelige. Mordene begås i store hager eller på svære gods, og bøkene passer bedre for de som liker kryssord og sudoku enn for de som liker blod og gørr. Her er det ofte de rike, det er overklassen som morder hverandre. Det er alltid en rekke mistenkte, og så er det en av de, eller til og med flere av de, som har begått drapet. Og ikke minst er det mordet som står i fokus, der er lite samfunnskritikk her. Raymond Chandler, han har en amerikansk forfatter som har skrevet krimbøker. Han skriver krimbøker om detektiven Philip Marlowe, som løser mysterier i et korrupt og skittent USA på 1940-tallet. Disse bøkene er et godt eksempel på hvordan samfunnskritikk kan bli en viktig del av krimsjangeren. Her handler det ikke så mye om selve mordet, men om hvorfor mordet oppstår, om hva slags samfunn som skaper denne typen mord. Hans bøker har også blitt filmatisert flere ganger. Hvis vi kommer til vår tid og til vårt eget land, så er det også masse forfattere å snakke om. For eksempel så har vi Gunnar Staalesen, som skrev om privatdetektiven Varg Veum, som løste mysterier i Bergen. Her har vi også et sånn samfunnskritisk element med at Varg Veum var veldig opptatt av de svake i samfunnet. I Sverige har vi jo en kjempestor og populær forfatter, nemlig Stig Larsson, som har skrevet om Lisbeth Salander. Disse bøkene har blitt utrolig store, ikke bare i Sverige og i Norge, men også ut forbi våre lands grenser, og har til og med blitt film både i Sverige og i Hollywood. En annen forfatter som har bøker som har blitt filmatisert i Hollywood er Jo Nesbø. Og vi kan jo ikke snakke om krimlitteratur i det hele tatt, men i alle fall ikke i Norge uten å nevne Nesbø. Hans populære serie om Harry Hole har solgt millioner av bøker og blitt oversatt til vilt mange språk. I tillegg har altså en av disse bøkene, Snømannen, blitt til en Hollywood-film. Dette er ikke den første boka i serien, men en av de mest populære. To andre viktige norske forfattere som har blitt oversatt til mange språk og har solgt veldig mye, er Unni Lindell og Jørn Lier Horst. Lier Horst har jo et helt spesielt perspektiv på krim, fordi han har vært politimann selv tidligere. Med tanke på hvor populær krimlitteraturen er i Skandinavia, og i Norge ikke minst, bør det ikke komme som en overraskelse at biblioteket Sølvberget har en stor krimavdeling, og det biblioteket som er nærmest deg har nok også det. Derfor vil jeg gi 5 gode boktips, sånn at du har i hvert fall et slags utgangspunkt før du skal se denne gigantiske samlingen. En av disse boktipsene er En av oss lyver av Karen McManus. Denne boka handler om 5 ungdommer som ender i gjensitting. De har nødt til å sitte igjen på skolen, og det er jo en ganske vanlig situasjon. Men det som ikke er en vanlig situasjon, er at en av de dør. Kun 4 av disse ungdommene kommer ut levende fra gjensittinga. Boka handler derfor om hva var det egentlig som skjedde, hvem var det som drepte Simon, og hvordan klarte de det. En av disse 4 ungdommene må fortelle en løgn, for det var kun de som var der når han ble drept. Hvem er skyldig? En annen bok jeg kan anbefale er Malin Persson Giolotto sin bok Størst av alt. Dette er et såkalt rettssalsdrama. Det betyr at det foregår i en rettssal. Og det som er litt spesielt med denne boka er at vi vet allerede hvem som har begått mordet. Hovedpersonen har nemlig drept kjæresten sin og bestevenninna si. De har blitt skutt, og en tredje person har også blitt sterkt skadet. Vi tror altså at vi vet hvem som har begått mordet, men hva var egentlig motivasjonen? Hvorfor ble dette mordet begått? Det er det denne boka handler om. Når vi allerede vet hva som har skjedd, så vil vi finne ut hvorfor det skjedde. Og ikke minst om hun blir dømt. Thomas Enger sin Killer Instinct er en bok om Even Tollefsen. Hans
ekskjæreste har blitt funnet drept på Fredheim videregående skole. Even blir derfor veldig skeptisk til folkene rundt seg. Han føler ikke at han kan stole på noen. Og så blir også bestevennen hans funnet drept, kort tid etter mordet på ekskjæresten. Selvfølgelig begynner alle andre å mistenke Even for å være morderen. Boka handler altså om hvem vi kan stole på, og ikke minst om Even er skyldig. Vi må selvfølgelig ha med en bok av Agatha Christie, og dermed var det ingen en kjempespennende krimbok som bryter litt med den vanlige krimformelen. Her er det nemlig 10 mennesker som blir sendt til en øy og drept en etter en. Det kommer ikke noe politimann eller detektiv for å løse mysteriet, så du som leser må selv finne ut hva det egentlig er som har skjedd her. Dette er en av de mest solgte krimbøkene gjennom tidene, og den er skikkelig ekkel eller skummel egentlig. Ubehagelig stemning skaper den. Til slutt så har jeg lyst til å gi deg en skikkelig utfordring. For deg som har lyst å lese krim og vil at det skal vare lenge og være enormt spennende, så vil jeg anbefale en triologi. Gunnar Staalesen sine bøker begynner i 1899 på nyttårsaften. Da er det en person som blir drept. Deretter får vi følge de neste 100 årene i Bergen. Vi får ikke finne ut hvem som har mordet denne personen i 1899, før, du gjetter det, 100 år senere, i 1999. Du må altså lese hele triologien for å klare å løse mordmysteriet. Samtidig så er dette en veldig spennende triologi som vil gjøre at du har et stort ønske om å lese videre. Okay, det er noen spørsmål som du bør stille deg når du skal skrive en fordypningsoppgave om krimlitteratur. For det første, hvem er hovedpersonen? Og er hovedpersonen typisk for krimsjangeren? Eller til og med er det en tydelig hovedperson? Og hvis det ikke er det, hvorfor? Det andre spørsmålet du bør stille deg selv er hva temaet i boka er. Dreier det seg om å finne ut av en mordsak, eller er det større enn det? Handler den egentlig om et samfunnsproblem? Og til slutt, hvordan er boka bygd opp? For noen ganger så kommer for eksempel svaret på krimboka helt i begynnelsen av boka, for at det deretter blir nøstet opp hva som har skjedd. Eller er den mer klassisk med at man først får høre hvem som har blitt drept, for å så finne ut hva som har skjedd. Lykke til med fordypningsoppgaven din. Hvis du lurer på noe mer, synes at vi glemte noe viktig om krim, eller bare har lyst til å stille oss et spørsmål, så er det bare å kommentere, så skal vi prøve å svare så fort som mulig. Og ikke minst, hvis du vet hva du skal skrive for fordypningsoppgaven din, og gjerne vil at vi skal lage film om den sjangeren, eller noe annet, gi oss et tips i kommentarfeltet.